Vi har jo hatt sykkelinteresse i Norge nå på sitt sterke etter helt siden Tor, kanskje. Men vi har aldri klart å etablere profflaget. I dag skal vi til Spania. Hva klarer vi å levere? Hva får vi ut av å gå et steg opp? Da kommer jo det spørsmålet, setter vi på en brems og kjører akkurat det samme programmet som vi gjør i år. Hvor ligger gevinsten da? Jeg kommer i god fart og smeller inn i høyre sida på den bilen. Ja, det var jo ikke helt den beskjeden jeg hadde ønsket å få. Nei, vi vurderer å oppgradere fordi vi mener at den neste scenen er et bedre sportslig alternativ enn det vi er på i dag. Nei, nå står vi og skal bygge noen sykler. 18 rytter, og så er det 4 sykler hver. Hva er poenget? Vi vinner jo ikke alle sykkelløper vi sykler i dag. Akkurat nå så er vi ikke der. En stor drøm for oss å kunne si det her, det er at vi som eier av UNOX Norwegian Development Team, i samråd med den gjengen rundt bordet her, etablerer det første norske profflaget for herrer i sykkel. Nå er det Tour de Normandie som står på røra. Åh, det er busse! Vi er superstars, vi er den som har første bussen, ikke sant? Da blir det jo... 12, det går bra! Åh, for dumme jobbet! Hei, ja! Hei, det er motorsklubb! Jo! Hei, Johnny! Opp, opp! What's up, dude? Having a club selling. Vi er klar til Pro Conti, da, men vi har ikke drivstoff. I dag er det avreise for Sundvolden og Ringerike Grand Prix. And the riders have started. Kom igjen, Jonas! Kom igjen nå! Nå tar det sammen! Nå opp den der! I fjor vant vi. Jeg vant faktisk. Vi kan kjøre litt på han i dag, da. Ganske trygg på at jeg skal fikse biffen i dag. Vi er Kristoffer! 1 minutt! Du har 1 minutt! Ingen sjanser nedover! Nyt det, Kristoffer! Det er så bra! Kristoffer, skjerping! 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 Ja! Last stage, Tour of Norway. Sun is shining. We are shining, so... Perfect for your last day. Veldig bra, Karik. Nå skal vi jobbe. Det gjelder å komme seg så langt frem som mulig nå. Kom igjen nå, vi prøver med en frekkis. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Og nå er vi pulling the world through teams. It's crazy, ja. Det er akkurat sånn som nå du føler at laget er klar for Pro-Conti. Laget har fungert sinnssykt bra denne uka. Det har vært dritgod stemning både mellom rytter og støtteapparat. Så nå er det egentlig bare å nyte og wrap it up, egentlig. It's a dream going through to be able to do this, so I hope we can continue this for a long time.